Hjertelig velkommen til Radiokompaniet. Ja, med Kjetil Hugin og Dyveke Skauge. Og Alexander Rybak. Alexander Rybak. Minst Alexander Rybak, så hyggelig at du kan komme. Hei på deg. Hei på deg, hvor er fela? Gjemt. Den er gjemt. Men det er ikke så farlig, for du skal ikke spille fele. Du har kommet hit for å være samlivsterapeut. Hvordan tror du at du vil fungere som samlivsrådgiver? Kommer an på spørsmålet, altså. Akkurat. Ja, det er ikke, du vet at jeg er ung og har ikke opplevd så mye da. Så hvis dette ikke går så bra, så er det ikke Alexanders feil. Da er det deg, Randi, som har stilt ham overfor et litt vanskelig problem, kanskje. Kan ikke du fortelle oss litt hva som er problemet på hjemmebane? Det som er problemet mitt, er at jeg har forelsket meg i eksen til en veldig god venninne. Oi. Ja, Hvor god er denne venninnen? ganske. Jeg vil jo si blant de 5 beste. Topp Oi. 5. Foreløpig en topp 5-venninne. Så se hvor Det lenge det kommer ikke til å varer. vare så lenge, nei. Hvor lenge var venninnen din sammen med denne karen som du er forelsket i? De var sammen i 3 år, I 3 år. Og hvor lenge er det siden det ble slutt? 2 måneder. Ja. Og nå er du klar. Nå er jeg veldig klar. Det er ikke så greit. Men Alexander, hva er din umiddelbare tanke om en slik problemstilling? At de har vært sammen 3 år, ikke sant? Venninna di og nettopp. Og det er, altså man skal ikke blande forelskelse med historie og gjentagelse. Jeg regner med vel at du har vært sammen med venninna di veldig mye? Ja, jeg har jo det. Og da har du vært mye sammen med venninna di mens hun var sammen med han? Ja. Har du Ja. vært sammen med han mens hun var sammen med han også? Uten at hun var der? Utenfor senga? Hva skal jeg svare? Du trenger ikke å svare på noe som helst. Det er det Alexander Rybak som skal gjøre, men vi må ha en liten tenkepause. Vi har Alexander Rybak her som samlivsrådgiver, og så har vi en lei nøtt å knekke. Ja, vi har Randi på telefonen. Hun er rett og slett forelsket i eksen til venninna si. Det er litt kinkig. Hun lurer på hvor lang tid det må gå før hun kan legge an på ham, rett og slett. Randi, vet venninna di om dette her, eller? Hun vet ikke om dette. Jeg har ikke sagt det til henne, men Hører hun på P4? mest sannsynlig ja. Ja. Nå vet hun det. Da er det viktig at vi løser dette ganske Ja. fort, med andre ord. Ja. Men er hun ferdig med ham? Var det hun som slo opp? Var det han som slo opp? Fortell litt mer. Ja, det var hun som slo opp. Det var hun som slo opp med han. Hennes side av saken, ja. Ja, altså det er jo bare litt vanskelig hele situasjonen. Du har sikkert ikke hatt noen intensjoner med en gang om å stjele han fra dama di, holdt jeg på å si. Nei, Men, overhodet ikke. Eller har du det? Nei. Nei. Så hvorfor, ikke sant, hvorfor dater man og dater nye personer, og så går det aldri? Det er fordi man har lite tålmodighet, og det er først når man har noen som man har opplevd mange måneder, år sammen med, da er det mye lettere å bare go for it. Og det kan hende at det er det som får deg til å føle at han er den riktige for deg, da. Jeg mener jo at når ting ligger til rette, og ikke de er kjærester lenger, så må jeg få lov å prøve meg. Rett og slett. Hvordan vil dette bli tatt opp i vennegjengen din? Nei, det er det som er litt skummelt da, for det blir vel ikke... Du sa du prøve deg? Ja, altså, hvis, Du vet ikke engang om han liker deg? Ja, Det vet du. jeg tror han liker meg. Ja. Det er jo lørdag i dag. Føler du at det haster med å få en avklaring, eller? Det haster og haster. Jeg tror venninna di føler at det haster. Hun som hører på radioen, ja. Men Randi, er det verdt å offre vennskapet med venninna di, for eksempel? Ja, hvis det er mannen i mitt liv, så faktisk. Men dette er jo også et litt grunnleggende spørsmål, egentlig. Hvor lenge skal man ligge unna ekser til venner og venninner? Vi trenger en liten... Hvor mye veier en politimann? Ja. Hvor bredt har de hoppet? Ja. Vi trenger en liten tenkepause. Vi må spille litt musikk, Randi. Ja. Så må du bare være med oss på telefon, så skal Alexander få tenke seg om litt. Og så er jeg helt sikker på at hun venninna di, som nå sitter sjokkskadet foran radioen, kommer det på hvilepuls igjen. Jeg tror jeg synes det er spennende. I løpet av en stund. Holder du tråden, Randi? Det skal jeg gjøre. Bra. Jennifer Page, og så synger hun Crush, og det er akkurat det handler om i Radiokompaniet akkurat nå.
Nå kommer fasiten. Ja, vi har Alexander Rybak som samlivsrådgiver hos oss i dag. Vi har Randi på telefonen, og problemet hennes er at hun er forelsket i eksen til venninnen. Hun lurer på hvor lang tid det må gå før hun kan legge an på ham. Alexander, hva skal hun gjøre? Ok, enten så kan vi jo sette en regel nå med en gang og si at hvis en venninne har slått opp med karen sin og du er forelsket i han samme, så må det gå like lang tid som antall uker hun var sammen med han, opphøyd i lengden av håret på hun Ja, vi venninna di. lager en formel. Ikke sant? Minus din alder. Eller så kan man rett og slett heller føle på det. Og jeg ville foreslått å først bare fortsette å være venner med han mannen, samtidig som du fremdeles er venner med hun venninna di, og så ser du den dagen du føler at han gir deg mye mer enn venninna di gir deg. I det lange løp, da er det på tide å bli sammen med han. Men hvor lang tid må det gå for at hun skal si til venninna at ja, men hei, hør her, jeg har ventet i så lang tid. Så vi går for regelen likevel? Ja, vi er veldig glad i regler, altså. Det er så greit å forholde seg til. Ellers så havner man på fest, og så kjenner man litt, og det kjennes veldig Og så annerledes ut på plutselig kan fest. han gi henne noe den venninna ikke kan gi henne i det hele tatt. Ikke sant? Men la oss gi det noen måneder i hvert fall. Det får være min regel, minus pluss. Jeg synes at det er den tiden det tar for deg, hvis du virkelig fokuserer på det, og lytter til venninna di, og lytter til han, kanskje nye drømmemannen din. Det er så lang tid det tar, ca. 3-4 måneder, å sjekke ut hvem som du har det morsomt med. Og da ikke tenk på at han har guttetiss, liksom. Tenk mer på hva dere har å snakke om dere har noe til felles. Om det er verdt å miste venninna di for det. Fordi det er det du sannsynligvis kommer til å gjøre. Venninna ryker uansett hvor lenge du venter. Ja. Så da er det ikke noe å vente på. Du blir jo fremdeles bekjent med venninna, men hun går nok ned fra 5. plass på singellista til 20. Liksom. Okay. Men da er svaret bare kjør på, da. Venninna ryker åkke som. Ja. Dette klarer du ikke å Du forsvare. kommer til å fremstå som en gravrøver uansett. Randi. Så Sorry, altså. kjør på med den ene av delene. Bare kjøre på. Ble du glad, Randi? Det er lørdag. Ut på byen. Nå ble det gladlørdag. Alexander Rybak har svart. Vi lovte i stad, Rybak, du lurte på om vi ikke kunne spille en ny låt av di. Ja, gjerne. Og så sa vi da at dersom du kommer med et fornuftig og godt svar til Randi, så spiller vi den. Hva synes du, Randi? Skal vi spille en ny Rybak-singel? Veldig gjerne. Yes, Du er klar for alt, du. Da må du og venninna di høre på. Ha det bra. Ha det godt, Ha det bra, Randi. Randi. Lykke til.